Da skal vi multiplisere to brøker, altså gange dem sammen. Det skal jeg vise veldig kort og greit. Her er det en tredel gange tre femdel. Da er det kanskje enkelt som begynner å tenke på fellesnevner og det styret der. Da vil jeg først du skal se på oversikten her. Kanskje du kjenner den igjen fra en annen video. Når trenger vi fellesnevner, og når trenger vi ikke fellesnevner? Hvis du er usikker på det, så sett videoen på pause nå, og så se godt på disse eksemplene her. Her trenger vi fellesnevner, fordi det er pluss. Her er det ganging. Nei, vi trenger ikke. Her er det minus. Her trenger vi. Og på ganging, heller ikke der. Så når du skal gange sammen to brøker, multiplisere, så trenger vi ganske enkelt ikke fellesnevner. Vi trenger ikke å tenke på det i det hele tatt. Og sånn sett er ganging og multiplikasjon det enkleste, egentlig, når vi skal rekne med brøk. Da tar vi tellerne for seg. Her oppe, 1 ganger 3. Nå skriver vi opp litt sånn grundig på en stor brøkstrek, for å vise ekstra tydelig. Og så er det nevnerne skal gange sammen for seg. 3 ganger 5, her nede. Da blir det 1 ganger 3 oppe, er 3. 3 ganger 5 nede, er 15. Og ferdig. Hvis du skal forkorte litt helt til slutten og forenkle litt, så er det greit å gjøre det. Da ser vi at vi kan dele med 3 både oppe og nede. Og så får vi en femdel helt til slutt. Men det er ikke alltid det nødvendig å gjøre det til slutt. Mange vil godta 3 femtendeler som svar. Det var kort forklart å multiplisere brøker. Hvis du støter på for eksempel et blandet tall, noe sånt, som skal ganges opp med kanskje et annet blandet tall, hva gjør du da? Ja, det er akkurat det samme, men en slags hovedregel og generelt tips. Når du skal rekne med brøk og du støter på blandet tall, gjør du om til uekte først. Sånn. Det gjør jeg veldig kjapt her nå. 1 og 1 tredjedel, det er det samme som 4 tredjedel. 3 og 1 fjerdedel, det er det samme som 13 fjerdedel. Akkurat hvis du er usikker på hvordan det er det her, så skal jeg vise det i en annen video. Nå bare kjører jeg på. Nå har jeg fått uekte brøk, og da er det nøyaktig samme framgangsmåte som over her. Gange sammen tellerne. 4 ganger 13 oppe, og så er det 3 ganger 4 nede. Og da er det lov å ta det i hodetrekning. 52 oppe og 12 nede. Så er det mulig å gjøre om det her igjen til blandet tall etterpå. Eller forenkle, forkorte litt sånn. Men det var det.